Yes, da er vi inne her fra Markron Arena Hellemyr. Det nærmer seg endelig seriestart i 4. divisjon etter drøyt 1,5 år uten tellandskamper. Morgan her har selvfølgelig overtenning, som vanlig, superklar, og jeg tenkte vi måtte ha en liten statusrapport. Så jeg har fått med meg seniortrener Kjetil Rutfold Pedersen. Jeg regner med du er relativt klar til kamp. Jeg tror vi alle på seniornivå er klare for kamp nå, så vi har ventet en stund. Så, ja. Det regner jeg med. Drittlei å prate om pandemi, drittlei å prate om dårlig kunstgress. Så nå tenkte jeg vi skulle prate litt om alt det gøye som skal skje her ute i høst på Markron Arena. Vi barker i gang neste lørdag mot Søgne. Lang pause uten egentlig å kunne trene normalt. Hvordan ser egentlig troppen ut nå, før seriestart? Den ser egentlig ganske bra ut, synes jeg. Mange av guttene som har trent godt lenge. Dette er jo da spesielt de yngste spillere på laget, som har vært med på de øktene vi har hatt med senior, pluss fulgt opp med junior, gutt og 19 øktene. Og så har vi jo de seniorspillere som ikke har vært med på full kontakt og sånne ting gjennom hele pandemien, som har sikkert litt lengre vei å gå enn de andre, men stort sett så ser det greit ut. Som du sier, så er det løftet opp en del unggutter til seniortroppen fra junioravdelingen. Noen 2004-modeller, den yngste er vel sågar knapt 15 år gammel. Hvordan har de klart seg på trening? Jeg synes de har gjort det bra til å gå fra gutter 16 og rett opp i voksenfotballen. Så for det første har de blitt godt tatt imot av de eldste. De har fått en god vinter og litt sånn gjennom treningen ved Gørhallen og litt i Sørlandshallen og sånn, så har vi fått det opp på det nivået vi ønsker på dette tidspunktet. Og så har de jo selvfølgelig noen steg å ta fortsatt i forhold til at de skal spille mot rutinerte litt mannfolk. Så, men det er mange av de som har gjort det veldig bra, og mange av de kommer til å få mye spilletid i sesongen som kommer nå. Som du sier, 4. divisjon er jo kjent for å være en tøff divisjon. Det er mye fysikk, det er mange gode fotballspillere der med masse erfaring. Men da kan vi forvente oss for å se noen av disse unge guttene i aksjon allerede i høst. Ja, nå spiller vi treningskamp allerede i morgen, og søndag igjen, før vi skal ha Søgne her første kamp neste lørdag. Så nå får vi to tøffe treningskamper, der de får vist seg fram. De får en del spilletid, og forhåpentligvis så viser de at de har lært noe gjennom de månedene vi har hatt. Og så er det opp til de selv om de har lyst til å spille utover sesong. Om du er 15 eller 25 spiller ikke noen rolle for meg. Jeg skal bare ha med gutter som er villige til å legge alt i potten for å vinne kamper. Det høres veldig bra ut. Nå er jo 4. divisjon litt annerledes enn han pleier. Den avdeling 11, sånn som vi kjenner han, er jo delt opp i to avdelinger, stemmer ikke det? Og så vil gruppevinneren eller avdelingsvinneren i hver avdeling spille om opprykk. Har dere noe uttalt ambisjon eller målsetning for høsten, sånn resultatmessig? Nå skal vi ha et spillermøte på lørdag. Og i dag skal vi gå gjennom kampene som kommer, og så får vi sette oss ned og diskutere da hvordan vi skal legge opp høsten og hvilke målsetninger vi skal ha. Men vi går jo på banen nå for å vinne så mange fotballkamper som mulig, og så får vi se hvor langt det rekker når vi kommer til ca. 18. oktober, da alt er over. Så får vi se om vi skal være med og spille den opprykkskampen. Det er spennende. Avslutningsvis, tenkte litt sånn kort om deg selv, Kjetil, og laget du leder. Hva er dine tanker om hvordan du ønsker å lage ditt skal spille? Hva kan vi forvente å se når vi knekker i gang her mot Søgne? Vi ønsker å være et spillende lag. Og så må vi ta hensyn til at vi har litt urutinerte gutter, som sikkert vil variere litt i kvalitet, i og med at vi skal spille 90 minutter nå, og mange som ikke har gjort det på en veldig god stund. Så vi må nok ha en kombinasjon av høyt press og lavt press i kampene som kommer. Bli gode på begge deler. Det viktigste er å henge sammen i leddene, være kompakte, og så ønsker vi å spille offensiv fotball. Det er det ingen tvil om. Og vi har mange offensivt gode spillere, så
ønsker å være på motstands banehalde så mye som mulig. Og så hold banen på bakken. Der er vi best. Det høres bra ut. Det høres kjent ut fra tidligere vigøroverganger. Da er det bare å glede seg noe helt enormt. Som du sa, det er treningskamp i morgen mot Hisøy. Bortekamp, Hisøy kunstgress. Det er avspark klokka 7:30. Ja, så da er det bare å ta turen østover for å få med seg det. Og så er det kamp igjen til søndag mot Randesund på Sukkervann. Det er riktig. Samme klokkeslett. Og så satser vi jo på masse folk her på Macron Arena Hellemyr lørdag 14. Avspark klokka 3. Det blir supert. Vi gleder oss masse. Lykke til, Kjetil. Takk skal du ha. Det blir gøy.